Kaptein Sabeltann jubileere har spredd skrekkblanda fryd i 20 år. Da sier vi god lørdagsaften og velkommen til Dagsrevyen. Skulle man sett. Vel, altså, vi skal nå møte en annen helt fra havet, faktisk kjent som herskeren over de syv hav, og de aller fleste barn i Norge, og ikke minst foreldrene deres har et forhold til ham. I går var det nøyaktig 20 år siden den første Kaptein Sabeltann-forestillingen, og i år har skaperen av sjørøverkapteinen, Terje Formo, gjort comeback på scenen. En forventningsfull liten pirat på vei til kveldens Sabeltann-forestilling. Heia! Hallo! Bak ham sjefspiraten, for barna ukjent og i sivil, men med vel så mange sommerfugler i magen. For meg så er dette her en veldig spesiell kveld, for det er på dagen 20 år siden første forestilling. 9. juli 1990 klokka 16, og det er klart at det vekker helt spesielle følelser. Jeg gleder meg. Kapten Sabeltann er en farlig mann. Nå kan jeg lukte gull, derfor ror vi inn mot land. Han ble en umiddelbar suksess, herskeren på de sju hav. Over 1 million mennesker har sett Sabeltann-forestillingene, og etter 20 år har han fans i alle aldre. Er det billettene? Ja. Er det sånn det ser ut? Ja, det er sånn. Sabeltann som skremmer dem alle sammen, da, som alltid har vært det kuleste. Og hvordan det har levd i så mange år, og ja, det musikken. Det nærmer seg kveldens forestilling. Å, kjempefin kveld! Herlig. Og det er på tide å hente diverse rekvisitter. Diskusjonen om sjørøvere med våpen er bra forbilder for barna, har stillnet. Det er lek. Og jeg tror jeg lekte cowboy og indianer da jeg var liten. Jeg tror ikke jeg har tatt så mye skade av det. Jeg tror de greier å se forskjellen. Det er et fantasiunivers med ja, et tegneserieunivers. Og jeg tror det er kjempegøy. De siste 10 årene har Terje Formo jobbet i kulissene med sommerforestillingen i Kristiansand Dyrepark. Men i år ville han tilbake på scenen selv, og da trengs en del sminke. Kanskje kaptein Sabeltann er litt forfengelig han også. Han er jo kongen på havet, så på forskjellige vis så må han jo markere det. Du er ikke strengt tatt litt for gammel til å leke sjørøver? Nei, jeg håper jeg aldri blir for gammel til det. Sjørøver er du hele livet. Ferdig sminket og klar til dyst. Kjempeklar! 60 år gamle Terje Formo er tilbake der han startet, som hovedperson i sin egen historie, her i Kjuttaviga i Kristiansand. Når gullet er funnet, står de bastet og funnet, og ser at vi seiler vekk. To og et halvt tusen mennesker tok vel imot oss. Deilig. Og det er derfor du ville tilbake? Ja, det er nettopp derfor. Jeg har lyst til å oppleve det der en gang til. Og jeg angrer ikke en dag på at jeg gjorde det. Jeg har ligget i hardtrening og sånt, men dette er verdt hvert sekund, faktisk. Og apropos hardtrening, da er det tid for sport. Ja, faktisk, for å sitere Sabeltann.